Slik bruker du Maximum Smart Tavle. Du kommer inn i bokrommet. Her finner du alle sidene i Maximum Grunnbok. Trykk på i-knappen for å få informasjon om Maximum Smart Tavle, blant annet brukerveiledningen. Og trykk på de fire pilene øverst for å gå ut i full skjerm. Nederst i sidebaren er det fire verktøy. Penn, overstrykningspenn, viskelær og søppelkasse. Trykk for å aktivere pennen. Trykk på fargepaletten for å endre farge og tjukkelse på pennen. Fingeren eller musepekeren er nå blitt en penn som kan gjøre markeringer på siden. Husk å lokke penneverktøyet etter bruk ved å trykke på ikonet. Trykk på viskelær for å fjerne notater. Det kommer en lyserød markering der det viskes. Lokk viskelær etter bruk. For å fjerne alle notater på en gang, trykk på søppelkassa og velg «Slett notater». For å fokusere på ei oppgave på siden, trykker du på den. Trykk på krysset i hjørnet eller utenfor for å gå ut av fokus. Alle fokuserte oppgaver har en rullegardinfunksjon. Ta tak i en av flappene og dra innover for å skjule deler av oppgaven. Trykk på piltastene nederst for å bla fram og tilbake i boka. En annen måte å bla i Smart Tavle på er å trykke på miniatyrbildeikonet. Her får du opp miniatyrbilder av hele boka delt inn i kapittel. Sida som er aktiv har en gul ramme. For å gå til en ny side trykker du på miniatyrbildet til den aktuelle sida. Når du gjør markeringer eller notater i et fokusert område, vil notatene bli skjult når du går ut av fokus. Når du trykker på området igjen, vil notatene være synlige, også etter at du har byttet side. I Maximum Smart Tavle finner du også et tavlerom. Trykk på tavleikonet for å komme inn i tavlerommet. Her finner du en tavleflate til notater og en boks med konkretiseringsmateriell til hvert kapittel i boka. Her er vi i kapittel 1. Trykk på pila for å bytte kapittel. Arkivboksen kan flyttes ved å ta tak i det svarte feltet øverst, minimeres ved å trykke på minustegnet i høyre hjørne, og maksimeres ved å trykke på plusstegnet. I første kategori finner du bilder. Ta tak og dra ut på tavleflata. Bildene kan skaleres opp og ned. Øverst finner du redigeringsmuligheter. Du kan dreie, låse og slette. For å slette elementer og notater kan du også trykke på søppelkassa. Her får du tre ulike valg for å slette. Du har muligheten for å tømme tavleflata ved å trykke på slette alt. Nederst i arkivboksen ser du hvilken kategori som er åpen. Trykk på neste prikk for å åpne en ny kategori. Her finner du ord med ordforklaringer. Alle ordene har samme redigeringsfunksjon som bildene. Trykk på plusstegnet nede i hjørnet for å få forfatternes definisjon av ordet. I kategori nummer 3 finner du interaktive element som passer til kapitlet. Noen av de interaktive elementene har et spørsmålstegn og et redigeringshjul nederst. Trykk på spørsmålstegnet for å få en brukerveiledning, og på redigeringshjulet for å redigere.
Trykk på redigeringshjulet igjen for å lokke det. Lås det interaktive elementet på plass før det tas i bruk. Kategori 4 heter aktiviteter. Her finner du aktiviteter og spill både fra boka og fra lærerens bok. Dra ut aktiviteten på tavleflata, og du vil finne både instruksjon og elementer som hører til aktiviteten. Siste kategori bakgrunnen. Her finner du bakgrunnen som for eksempel ruteark, koordinatsystem og prikkark. Trykk på tavleikonet for å gå ut i bokrommet igjen. Du kommer tilbake til den siden du var på når du gikk inn i tavlerommet. Oppgaver i boka som fokusert kan også kopieres inn i tavlerommet ved å trykke på tavleikonet nede til høyre. En kopi blir da sendt inn i tavlerommet. Du kan også ta med deg deler av en oppgave ved hjelp av rullegardina. Dra inn og trykk på tavleikonet. Det som nå synlig kopieres inn i tavlerommet. Trykk på La stå-knappen for å lagre notater og elementer på tavleflata. Da vil det være der neste gang du åpner tavlerommet. Trykk på pila under La stå for å sende innholdet på tavleflata som et bilde til Smart Time. Nå har du fått en introduksjon til hvordan du kan bruke Maximum Smart Tavle. Vil du vite mer og bestille tilgang, gå til smarttavle.no.